Familjan hotnasteinrin og loivenon tja flest ödlun okkara. Familjan i ödlun søgn og fjølbrøytne. De unge i eitt av dyraberasta tilfønge vid eia i landen. Tørvener og imiskir. Onkur eier nekbød, og onkur eier ongebød. Onkur ansar søgn og gamle foreldre, og onkur lever einsamadle. Og tog eia vid at hava fralse til å leggja livet til rattes etter egnom forsredon og evnon. Det innrætta samfellet er såleis at bøtten og ung hava beste forstreider. At liva og virka og være ørvus. Det skal være mulig for foreldrene sameina arbeidsliv og familieliv. Barselskipanen skal være smittlig og fylltja tørve bansens. Og det skal være en selvsatte retter at begge foreldre har mulighet til å trykke bøttene enn en god byrjan i livet. Og vi vilja til eina og hverja tog strempa etter at dagstånar og folkaskolar er av haksta støye. Öll skulle hava möjliga affär under utbygging, bæði ung og vaksen. Allar familjer i Føroyun skulle hava atgang til en virilian bostad, og ter familjer som hava tørvadu skulle hava atgang til gåa hjelp og velaing. Og utbyggingartilbøyne eiga vera fjølbrøyt, bæði tata kjem til bokligar og handaligar utbyggingar. Og okkara eldro, tei som hava byggt detta samfellet undan okkom. Tei som bøtten okkara og tei ungo. Tei hava uppebori en gåan og virilian alderdom, utan storaner futjarlig virskifte, og tei øya at hava møvelega fyrir å vera virkjen i samfellan. Tui arbeider javnarflokken fyrir at allar familjer hava møvelega truvast, støvast og fjölkast i Føroyun. Hverja Føroyar ikkje tutar. Vi vilja standa saman einar Føroyar fyrir öll.